Ok, her hopper de. Vi må finne noe som ligner på det. Jeg tenkte kanskje det kunne være den der, men den der ser ikke så høy ut. Og så ser det ut som den her har litt mer gap. Det så ikke ut som den på videoen hadde så mye gap. Men kanskje vi ser den bedre hvis vi går ned på spissen der. Vi må jo over elva. Ja. Vi må svømme over. Oh. Det er ganske likt da. Det er der. Det er jo der. It's the same. Ok, men jeg tror ikke det er 18, men jeg sier. Det er kanskje 14. Det her er konsekvensen av å bli med Astrid på skolen. Å, det er iskaldt! Hva vil du gi til krukset her? Jeg tror vi jobber på 16, ass. Ja, det tror søren meg, altså. Jeg måtte bruke Nylok. Nylok. I det skarpe berget over det iskalde vannet. Men hvis det er hjernekapasiteten min her. Ja! 13,5. 13,5, det blir 13 da. Er ikke det sånn på det siden også? Ja. Han gått i meg. Skyggene truer! 13. desember, 13 meter. Ok! 5, 4, 3, 2, 1, send it! Dig, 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 dig.